Gör Dekko. Inte som klasse I tippliga. Kommer Diskerud. Åh, det är glimrande! En fantastisk boll av Diskerud till Nicky Bille Nilsen. 1-0 Rosenborg. Danskens tredje feirer med Gamboa som ble pappa I morgentimene. Og her ser vi hva Mikkel Mix Diskerud bringer til den offensive midtbanerollen. Ligger I hullet, har blikket, ingen offside ser vi. Berge opphever den, og Bille Nilsen han sikker med innsiden. Kerr rekker aldri bort. Og meget fortjent tar Rosenborg ledelsen. En profil I tippeligaen. Nå også på grunn av suksess på banen. Det viktig. Nå en litt klovn og baja som Bille Nilsen. Ja, det meget fortjent. Sarpsborg 08 har vært forferdelig. Her kommer dansken igjen! 2-0! Nicky Bille Nilsen show på Lerkendal! To mål I løpet av ett minutt! Sarpsborg 08 går opp I limingen! Og det går mot et strålende 17. mai-tog I Trondheim! Der Perry måtte gå kanossagang for 8 år siden. Da han sist var trener I Rosenborg. En herlig langpassning. Det glipper I forsvaret. Og det jo bra spisstakter over dette da. Fra Bille Nilsen. Passningen tilhører Dorsin. Da tar han den ned på kassa. Og feier den inn bak Kerr.